Ja, men faen i helvete er dette? Her lå jeg i sofaen med Trine og så på noen TV-greier. Og så kom han der i Krøllemonsen. Faen fy. Ja, og nå skal han spenne meg foran en sånn greie, et gammelt akebrett. Og så skal jeg springe flere hundre mil. Hva i helvete er dette her da? Ja, men ring dyrepolitiet. Hjelp meg. Ja, jeg er jo faen meg kidnappet og tvinget til slavarbeid. Faen, ring nå!